Ja. Det er veldig bra sommer. Godt vær i Bergen, så vi har lagt og solt oss. Nei, takk. Jeg tror vi har hersket litt med Håvard når han kom inn i bandet, så sa han at han var ute hele tiden. Ja, han sa at han fikk spark. Vi drev psykologisk spill med han egentlig, så om han tålte presset. Det hadde vært en test da, for å se om han tålte presset. Det var rett før buksetunnen en par år, rett før vi skulle til Abbey. Ja. Det var kanskje ikke så lurt å si. Jævlig nervøs, så sa du det ut av bandet. Kuleste må jo være Magne Furuholmen. Det er helt sittsykt. Han er helt rå. Han er en TV. Han er liksom en superstjerne. Pilotbriller og skinnjakke og Han vi så på Hell's Kitchen i dag, han Peter. Ja, Peter vi så han på. Han var jævlig dårlig kokk. Det var jævlig fett. Vi ble ringt egentlig etter vi lagde sangen til den filmen. På en veldig vanlig sånn arbeidsløs dag, og bare sånn, vil dere spille inn i Abbey Road. Så det var et ganske stort kick, og da hadde vi nettopp fått han inn i bandet. Han var sikkert med i en uke. Og så det første han fikk i fleisen var at vi skal til Abbey Road og spille en skåremusikk. Ja, en bra eldopp, det egentlig. Jeg har kanskje litt unaturlig forhold til Beatles. Jeg er jo ateist og hardbarket ateist. Men det er et sånn hellig Beatles-sted, det har gjort seg egentlig. Jeg kan gå og slappe av i noen minutter i uken. Du ser mye dritt-TV. Ja, søppel-TV, stort sett hele tiden. Masterchef. Hell's Kitchen. Tiger Woods Golf. Bare for å komme riktig stemning. Ting som vi synes er litt... gjør oss litt som det kalles ons. Man blir litt sånn, hva i helvete vi holder på med. Vi har fortsatt en karakter igjen før vi får vitnemålet. Så vi må... Jeg ser om vi orker det. Så vi må bare jobbe oss litt opp, jobbe opp litt akademisk selvtillit, så kanskje vi ferdiggjør å få vitnemålet og kan bli akademikere. Kan bli folkere også. Ja, kan bli vanlige folk i stedet for rock med trus. Rockefolk. Ja. Hva skal du gjøre? Det er den Monster Energy capsene. Men det er kanskje ikke den beste. Men de er greie egentlig. Ja, det er kanskje. Nei, det er sykt. Hvis du skater for Monster Energy, så er det kanskje... Flat caps er jo litt halvveis, kanskje. Denne kan jeg ikke kjøre den. Sportsanker på TV2. Jeg tror jeg ville vært litt stresset i en sånn A-lagesituasjon på scenen og prestere og liksom være kul hele tiden. Ja. Ikke så kul. Nei. Jeg tror det blir stresset. De er veldig, veldig kul, men... Jeg har alltid hatt en drøm om å sitte i fotballekstra-studier og peke skit med David i veien. Så det er ikke mer enn å ramme her i dag. Hva heter han av briten? Trevor. Ja. Og Finn Gnatt. Finn Gnatt, ja. Ja, det er masse bra sportsanker, så det er jo... Tror faktisk vi har gjort en ganske god profil. Ja. Som sportsnakker og sånt. Det tror jeg. Vi er cowboy. Vi er kanskje mer kjent med cowboy-kulturen. Selv om de er mer voldelige, så ser de bra ut. Og vi har sett bonanser, og vi kjenner kanskje bedre til dem. Mm. Kanskje vi blir mer kjent med indianerkulturen, og så skjønner vi at... Men jeg tror vi er cowboy. Ja, vi er cowboy. Stilfullt cowboy, stilfullt indianer. Fattige, ja. Hippier. Hippier. Nei, jeg snuste deg ikke. Jeg har ikke lyst til meg. Nei. Men akselerasjonen er ganske vild. Ja. Typ når du setter virkelig... Ja, men jeg klarer ikke å holde... Jeg kan ikke løpe lenger enn 60 meter. Maraton tror jeg er best. Ja, det tror jeg. Du da, oppe... Jeg er jo langdistansløper. Kanskje du er faktisk langdistansløper? Ja, jeg er jo gammel syklist, og jeg har liksom den... treningsgrunnlaget. Ja, det er hård faktisk. Ja, det er greit å si over deg.
Kanskje svindel, sånn som Morgan Andersen, den gamle fotballagenten. Ja. Så lurte alle til en skatteunndragelse. Han holdt på med i 10 år før han ble tatt, og så bang. Ja, det er jo det mest imponerende å drive med svindel. Hvor tid var det middag egentlig? Mm? Det er snart middag. Ja, det er snart middag. Vi skal bare spørre 2-3 spørsmål til. Stjernenykker, altså. Ja, det er jævlig. Nå, det er den største diveren i gruppen. Nå må du snuske. Ja, jeg skal ta en pause. Masse snuskus. Strell danser på den. Uff, han er den mest groteske. Det er bra. Det er fett. Det er bra. Jeg satt live, så du live på Success Brand 11. Festen i Bergen. Og det var veldig bra. Veldig bra show. Ja. Showman. Far. Litt som band man ble tatt med for å se på ungdomsskolen. På arenaen. Den første konsertopplevelse-aktig. Ja. Det er veldig kult. De har gjort sykt mye sånne ungdomsting. Ja, mye spesielle greier. Yes, det var det. Yes. Takk for support.